Yes, velkommen tilbake til episode nummer 7 av Fishing Barents Sea. I dag tenkte vi å få fiske litt. Vi må prøve å få betalt tilbake gjelda som vi fikk sist, ved tanke på den nye båten. Så vi må jo få fiske litt. Ja, vi ser her da. Der var den stygge båten, ja. Ugly boat. Ugly boat. Skal vi se hvordan er det ligger den her da. Har vi noe igjen? Nei. Vi fikk ordnet alt sist her. Det er bra. Voilà. Jeg bare kjører ikke med to, ja. Den har faktisk anker foran her. Drop tanker! Ai. Kom igjen da! Kom igjen da! Kjør fram! Du feite avsagt du drog. Vi ser her. Kom oss rundt hjørnet her. Har vi noe garn ute? Nei, det har vi ikke. Alle arter. Kjøre på. Jeg må rett og slett kjøre en del, så jeg prøver ikke fast travel så mye. Men, sånn må til for å få neste båt. Skal vi se. Meter. Det er et stykke, for å si det sånn. Sånn. Da er 165 her også. Prøv å vente til de bøyene blir blå før vi tar de. Slengt ut snøre. Hva skal man gjøre? Fjuns. Yes. Skal vi se. Da har vi lagt ut garn. Torsken er jo... Oi, det var der den. Ja. Alle arter. Vi må se til torsken. Det er jo det som er viktig. Hvis vi gjør sånn. Kjører vi dit da. Mm-hmm.
Ja, torsken vi tjener penger på. Torsken. Ja, torsken. Ja, gamle torsken. Ja, torsken. Sløymaskinen, sånn at vi får sløyd med en gang. Ble den bøya. Vi får snudd og skauta. Se her. Så hvis vi da gjør litt sånn. Du får den her da. Hviler litt ut, tror jeg. 3258 kilo fisk. Du. Der, du går der, og så gjør vi sånn, du var ikke noe god på fryser, du er god på fryser. Og du er god på sløying, sånn, og så gjør vi sånn. Det er litt av sving her. Det var jo rett på nå for så vidt, men der ja. Så mye det blir av det her da. Det blir noe fisk ut der da. Sex for an Der fikk vi... Oi, se her ja. 6000 et eller annet, eller 7000 da. Da er vi oppe i 10000. Da kan dere to gå og hvile for øyeblikket. Han jobber litt. Bare få opp den her nå. Se, come on. Come on. Der ja. Vi har 3000 nå. Så må jeg bare se. Gjør som det er rundt det samme. Vi skal se da. Rundt 6000 igjen. Så det vi har fått da er 25000. Det er ikke så ille. Skal vi se, sløymaskin over. Nei, vel, du går der. Stable. Sløymaskin. Ja. Yeah. Så før vi fast travel inn, da skal det jo være ganske greit da, tror jeg, altså. Hente alle garna. Ja, det har vi. Fast traveler vi litt, tror jeg. Skal vi se om båten drar, tenker jeg.
Jeg er ikke så fælt på... Roar for sliten å jobbe. Fy faen, altså. Han orker ikke stable med han. Nei vel, din jævla trøyte. Men da må vi bare feste av litt, kanskje han er hjelpelig da. Da har du slappet, karen er for sliten nå da. Ja, men i helvete. Ja, vi må ha en på stabling. Hvis jeg står litt her da og gjør sånn, spoler noen timer fram. Nei, det faen jeg kan ikke gjøre her ute. Vi gjør sånn. Georg har ikke sagt noe enda. Stablet er ikke krampa, tar de. Så må vi bare... Kjøre inn her, der og sånn. Må levere på samme plass. Der var karen, der var Roar. Faen meg, latskap hele gjengen her. Ja, vi får stå litt her da. Nå har i hvert fall han lagt inn alt der. Så hvis vi gjør sånn, stabler han litt. Du også. Ja, nå sitter jeg her i hvert fall en... Ja, 10-15 minutter å vente på at det skal bli sablet. Det er god. Veldig, veldig treit her. Nå er det straks ferdig da. Skal vi inn og selge fisken. Kan de slappe av de to der torsketrynene der. Her kan dere gå og slappe av, du. Fan. Jeg har 24.796 kilo stablet frys, klart for salg. Må vi få solgt det. Her har kommet oss inn til havna. Brukt nesten halvparten av bensin, holdt opp å si også, dieselen. Her, ja. Det var en god slant med cash det. Da har vi oppe 1 mil. Så til å få 598.834 kroner. Det er ikke verst på en liten run. Der ja. Nei, det var ikke verst. Nei, det var det ikke. Da tror jeg vi skal wrappe opp for denne gangen. Det jeg ønsker at dere skal gjøre er å enten like videoen med en thumbs up og en dislike hvis ikke du liker den. Gjerne kommenter også. Hjelpe litt og få litt feedback. Så får jeg i hvert fall ønske dere en god dag.